senza mani. Hei, folkens. Hei, folkens. Nei, nå er klokka, den begynner vel å nærme seg sånn to, tror den er to. Og jeg skal gjeste i Høvla øve, klokka tre. Og det er ved VG-huset, så det er ikke så langt unna meg. Da bare går jeg dit. Jeg fikk ikke filmet noe på trening, for jeg var jo, altså sånn, jeg aldri møtte Kasper før. Jeg skulle være med i hans TikTok, så jeg var litt sånn, og så glemte jeg det, fordi åpenbart, jeg har ikke drivet med YouTube på en stund. Så ja, det er den vanlige settingen min. Jeg fikk ikke filmet noe, fordi den kjenner dere igjen. Men det var sykt hyggelig, og fy faen for en fyr Kasper er. Han er så bra fyr! Du vet jo liksom, jeg føler jeg i hvert fall er jævlig god på å lese mennesker. Jeg føler jeg er skikkelig god på å liksom lese dem, ta energien deres, og utifra det vite om man liksom, ikke om det er et bra menneske eller ikke, fordi det er ikke jeg som skal dømme det, men liksom, man får en vibe av et menneske. Og la meg fortelle dere, Kasper, bare fin tvers igjennom, han er så enkel å snakke med, han liksom bare, han har knekt den sosiale koden, altså. Og det er sånn det jeg blir imponert over. Jeg er som sliter, da. Men det var sykt hyggelig. Sikkert når denne videoen er ute, så kan det ende det er ute. Hvis ikke, så kommer det den uka her. En eller annen gang på en fredag, tror jeg. Nå står jeg og finner ut av hva jeg skal ha på meg til Høvlaøve. Jeg tror jeg tar på den genseren her, for den bruker jeg aldri. Altså, den er så fin, men jeg bare bruker den aldri. Men jeg er litt usikker på buksene, fordi når jeg har en t-skjorte, den er jo ikke så, eller genser, den er ikke så cropped, men buksa er veldig baggy. Så jeg litt står og lurer på om jeg skal ta en annen bukse. Det er vanskelig å finne bukser til røde ting, synes jeg. Generelt farver. Denne buksa, det er veldig mye greier på den, men jeg tror faktisk ikke den er så mye bedre. Ja, den satt bedre i livet da. Den er fortsatt litt sånn, hva er det jeg har på meg på en måte? Det matcher ikke helt. Egentlig så hadde jeg tenkt å ha på meg en baggy, oversized t-skjorte, som jeg alltid gjør. Men for en gang skyld så følte jeg meg faktisk veldig fresh i den genseren her. Og jeg bruker den alt for lite, og jeg føler det er en veldig sånn vår-høst-genser da. Og det har liksom 90s, og det beste hadde vært med 90s bukse av noe slag, men det har jeg ikke. Ja, ok. Trenger man å piffe opp noe her da? Jeg svetta ingenting på trening, så jeg har ikke dusjet nå. Jeg tror jeg bare skal matte ned litt det som er et problem her. Ta litt av denne bronseren, som er sånn glødende bronser. Og legge litt her, for å få litt glød. Altså, jeg har ikke brukt noe selvbruning siden jeg kom hjem fra Granca. Jeg var i Granca for 1,5 måned siden, tror jeg. Ikke brukt noe selvbruning på kroppen. Jeg har kun brukt Jetsun-sprayen i ansiktet og her da. Kun her. Fordi jeg mister jo brunfargen i ansiktet mye fortere enn resten, fordi at jeg vasker ansiktet mye og sånn. Eller mye, sånn som man skal. Herregud, livet smiler, hæ? Og altså, jeg kjøpte X-Lash, nytt X-Lash serum forrige uke. Og ny sånn fra Maybelline serum. Maybelline Sensational, nei, ja, serum som jeg bruker. Jeg har vært veldig dårlig på å bruke det siste halvår, så jeg begynte igjen for en måned eller to siden. Tre, jeg vet ikke. Se, vippene mine hadde revet periode forrige uke, og de allerede blomstret litt som en blomst. Ta litt av eye brightener. Neste uke så skal jeg faktisk på to premierefester, holdt jeg på å si. Jeg skal på Norske Bifre premierefest, og to dager etterpå så skal jeg på, nei, jo, Puma lanserings-launch party. Så det blir bra. Nei, for en bra dag det her er. Jeg bare vet det. Det føles godt å si sånt også. Jeg føler ofte at jeg føler en periode hvor jeg var så jævlig negativ, men det var også fordi at det var så mye negativt inni hodet mitt. Sånn, jeg hadde det ikke bra med meg selv. Jeg følte bare jobben og alt rundt meg gikk til helvete, og da er det skikkelig vanskelig å liksom være positiv og spre positiv energi da. Det er bare en W7 lipline jeg kjøpte på normal i fargen nude. Også denne leppestiften fra Kaja i fargen Honey Elixir. Ja, det har jeg fått å hugge nå. Så yeah. Nå har jeg vært på Høvlaøve-innspilling. Å fy faen, det var gøy! Jeg tror det er den beste podcasten. Jeg tror det er den beste podcasten jeg noen gang gjestet i. Fordi jeg bare var helt meg selv, og det var bare så komfortabelt. Og så jævlig god stemning, og jeg elsker Martha. Martha er, åh, precious. Den burde dere glede dere noe vaken til. Den kommer 3. mai, blir det vel? Onsdag for meg neste uke. Å herregud, det var bjuda på, det var så gøy. Og, det er liksom, det er derfor jeg elsker denne jobben, fordi at jeg kan gjøre sånne der ting med folk, og det er bare, det føltes så bra. Nå er klokka 4:30.
Nå skal jeg sende litt linker og sånn. Elsker sånne her dager. Fordi det har bare gått i et kjør i dag, og jeg elsker det. Det er liksom, jeg trenger ikke å ha sånne her dager hver eneste dag, for det er veldig digg å ha en dag innimellom hvor man bare kan liksom ha ikke noe plan. Men jeg savnet å ha masse sånne her ting å gjøre. For jeg har ikke egentlig hatt stappa dager på en veldig god stund. Og det er jo litt for at jeg er i en eller annen prosess og forandring akkurat nå. Nei, det var, jeg bare elsker sånne her dager, og jeg bare gleder meg til å få sånne dager fremover. Og liksom bare punge ut og gjøre ting. Uff. Bare punge ut og bare gjøre ting. Og så føler jeg meg skikkelig bra om dagen. Jeg føler jeg har en selvtillit. Liksom, selvtillit blant folk. At jeg tør å bare dra på mer ting. Jeg tør å liksom møte på eventer. Edru. Og det er sånn, det høres så luksusproblem ut. Men det er sånn, vet dere vet. Og jeg tør å liksom dra og møte folk for første gang. Og gjøre ting og dra på trening og filme og liksom holde på sånn. Og det har vært så lenge siden jeg liksom har hatt den selvtilliten og liksom turt. For jeg liksom, jeg har gravd meg mye ned og liksom, jeg er veldig god på å si sorry for, la oss si, da hadde jeg på meg joggebukse og hettegenser når jeg møtte Kasper da. Så satt jeg i bussen og tenkte, jeg bare så for meg at jeg sa, herregud, sorry, jeg ser som en dass. Hvorfor skal jeg si, hvorfor skal jeg ta, hvorfor skal jeg allerede på en måte si noe om meg selv som for noen andre rekker å si det på en måte? Kan jeg bare slutte? Det er helt normalt å gå med joggebukse og hettegenser når du skal på trening. Det kjennes jævlig bra, så nå skal jeg bare ta plassene her, sende litt mails og sånt. Og så er det veldig digg at jeg har middag klar som jeg bare skal varme opp. Åh, perfekt. Perfekt. Fullført en brutale leg day, folkens. Altså, jeg tenkte å vise dere gymfitten min. Det alltid er noen som spør da, hvor det er fra, ikke sant? Så joggebuksa, den er fra Junkyard sitt eget merke. Veldig fin, elsker den. Den er alltid utsolgt da, så det er synd. Og så er t-skjorta, den er fra The Breeze. Det er kompisen min som har laget, han har en sånn, eller han har liksom det merket da, han driver og lager sånne her artist-t-skjorter. Jeg tror han har to stykker nå. Og i caps. Så står det butterfly effekt bak. Det er Travis Scott print. Og så er shortsen min. Den er altså så fin. Den er så fin. Dere ser hvor fin den sitter på rumpa. Så den shortsen her er fra Navigation. Og hvis du, altså den sitter kjempefint, men hvis du er en av de som er veldig ukomfortabel når tightsene går opp i tissen, sånn at man ser konturen på utsiden her, som er veldig farlig altså, fordi
Herregud, jenter har jo en tiss. Herregud, så sykt. Nei, men hvis du er ukomfortabel med det, så er ikke de tightsene her og shortsa her noe for deg, tror jeg. For de her legger seg veldig i sprekker og kriker og kroker, så... Men et tips for å unngå camel toe er å bruke truseinnlegg. Jeg gjør det hver gang jeg trener, bare for at jeg føler meg mer komfortabel med det. Og så da forsvinner ikke trusa eller stoffet inn i sprekken uansett. Sånn ser den ut. Den er kjempefin. Jeg er veldig fornøyd. Og jeg har alle tightser og sånt i small. Jeg er mye mer komfortabel med at det er litt mer å gå på. Fordi da føler jeg ikke at liksom all huden blir skvist og klemt. Det er det verste jeg vet. Og jeg vil egentlig bare snakke om det der med bollemus, eller hva man kaller det. Bollemus er jo noe gutter har funnet på at det skal hete, men snakk om musa. Fordi når jeg var i Gran Canaria, så hadde jeg lagt ut i en sånn her shorts, bare en annen farge, at jeg gikk tur. Da var det en jente som kommenterte på det, og var sånn, tissen, hva skjer? Og jeg liksom bare, du er kjæring sjæl, liksom. Du vet vel det at en tiss er ikke helt flat og ikke eksisterende, den er der. Og alle underdeler er ulike. Liksom sånn, jeg bare forstår ikke hva poenget var. Og så hadde jeg tatt bildet i bikini. Og da var det en gutt som tagget kompisen sin og skrev jeg lover, hun har kuk. Og da så jeg en gyllen mulighet å ta igjen litt. Så da skrev jeg tilbake at er du redd når jeg er større enn din? Puff, det er det beste jeg vet. Og liksom bare ta dem. Men da begynte han jo sånn, min er 20 centimeter, vil du se? Og da er jeg sånn, det var ikke det jeg prøvde på. Stopp, jeg vil ikke se den ekle snegla di. Stopp it. Men da ble jeg litt sånn, hva er poenget? Fordi kompisen hadde også kommentert tissen min. Wow, pussy game strong. Bare for at jeg hadde på meg shorts hvor konturen syntes. Og da var jeg litt sånn, hva faen er problemet her nå? Den der tissen til guttene da, den kan henge og slenge titt utenfor badebuksa, reise seg under gudstjenesten og sjo og hei, og det er helt normalt. Hvorfor i all verden er det noe galt at jenter bare har et lite berg? Jeg fatter ikke. Det er liksom uansett, føler jeg, så er det jenter har, er bare sånn, det er nesten, altså, ulovlig. Pupper og visse nippler, det er liksom sånn, oi. Den toppen var gjennomsiktig. Ja, vel! Og tissen, skal vi jentene liksom sitte og stresse da, må dra på treningssenter, ha liksom den beste tightsen, men man synes at tissen er litt formet, holdt jeg på å si, av tightsen. Skal man liksom droppe og bruke den, bare fordi at man er redd for at noen skal se eller kommentere på det? Det er jo ikke noe nytt, alle har en jævla tiss. Jeg skjønner ikke. Men, og så ble jeg litt sånn, har jeg en annerledes tiss enn alle andre? Har jeg veldig bollemus? Og så begynte jeg liksom å se på det og studere tissen min og være sånn, hæ, har jeg annerledes tiss enn andre? Men jeg lever fortsatt på at det var en jeg lå med for mange år siden som sa at jeg hadde en utrolig pen tiss, og den lever jeg på. Så egentlig det jeg sier til dere damer der ute nå, eller hvem som helst, gå med hva faen du vil. Alle har en tiss. Det er ikke sånn at folk skvetter og er sånn, wow, hun har en tiss, wow, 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 wow. Da tror jeg han sovna i seksualundervisningen, eller bare sånn sovna hele livet, tror jeg da. Så gå med det du vil, drit i det. Altså, hvis du er mer komfortabel med å ha en t-skjorte over, sånn som det her, for eksempel, hvis du vil vise stumpen i stedet for, eller liksom bare føle at stumpen er fin. Jeg synes det er tåpelig at vi jenter skal begrense oss for sånne teite kommentarer, og det er sånn, når man får de kommentarene faktisk i meldingsboks og på bildet mitt, så er jeg litt sånn, ja vel, hvor mange er det som tenker det uten å si det da? Så tenker jeg, det er så jævlig teit å bare tenke det. Nei, nå skal jeg sette meg ned og redigere, så skal jeg ta meg en dusj etter hvert. Jeg er jo litt svett og crusty dusty, så det trengs. Og jeg dusjet ikke etter i går, det glemte jeg. Livet skjer, YOLO. Yes, nå har jeg sittet og redigert her siden, ja, i 3 timer, tror jeg. Og veldig fornøyd, altså, jeg redigerer nå på den vloggen dere ser nå, og så har jeg redigert den andre vloggen, og laget thumbnail og sånt. Altså, jeg er ute av gamet, så den thumbnailen der vet jeg ikke helt med. Den var litt kjedelig, men fresh. Vet du hva, da følte jeg så bra å være tilbake på YouTube. Nå har ikke jeg fått, liksom, opplevd å være tilbake ordentlig, da. Fordi at jeg har jo nettopp lastet opp ny på første gang på en evighet. Men det jeg egentlig skulle vise dere er at jeg har fått en pakke. Jeg fikk et bud i sted, som jeg tenkte at vi kunne åpne sammen. Fordi det synes jo sånn unboxings og sånt er vel gøy. Da fikk jeg et bud hjem. Jeg har fått det fra This Is, som er PR-byrå. Herregud! Altså, se på alle de godsakene her. Huda Beauty har jo lansert på H&M i Norge. Det er Huda Beauty-produkter. Ok, vi tar en haul. Første jeg ser her er en Lea Lu Repair Mask. Så har vi en Origin Ginseng Gel Cream.
en sånn krem, en ansiktskrem. Så har jeg fått Cloud Patch Spot Treatment. Jeg elsker sånne, så det trengte jeg. Jeg har fått en Brow Freeze Anastasia. Ah! Den her er jo perfekt, den er jo genial. Når jeg gjør bryna mine og legger de ned, så legger jeg de alltid ned med den. Men nå har du fått en sånn spatula. Bro, revolutionary. En Huda Beauty Creamy Kohl. Det er vel en kajal da. Kat Von D Tattoo Liner. Den har jeg hørt er sykt bra. Jeg har hørt så mye bra om den der, og jeg har ingen liquid linere. En ny med Anastasia Brow Freeze. Jeg har jo en fra før, men den er jo nesten tom nå. Jeg sliter med å komme med der. Er det tull? Jeg kjøpte nettopp ny vippeserum som jeg bruker nå. Matt Huda Beauty Eyeshadow Palette. Få se på. Få se på farvene. Perfekte, nøytrale og litt sånn rosa varme. Altså, perfekt sommerfarger. Nå er det godt å være influencer, kjenner jeg. En annen ting som jeg elsker fra før er Zero Clean It, holdt jeg på å si, Vanilla Co. Cleansing Balm. Den her er verdens beste. Jeg elsker den her, jeg bruker den hver kveld. Facial Oil fra By B. Love Me Some Facial Oil. Coco and Eve Like a Virgin. I'm not a virgin. Neste her er en Kay Ailey. Hæ? Parfume? Er ikke det de her som har vært så sjukt populære? Eller pistachio gelato. Åh, skikkelig sånn god vaniljelukt. Dameparfume. Så har vi en Wishful Yoglo Scrub. All Eyes On You Patches. Smashbox Photo Finish Primer. Åh, liksom 2015. Hallo. Hallo, hvordan går det der borte? Emma S. AHA og BHA Acid. Det her er sånn kjemisk peeling. Kjemisk peeling. Refillable Natural Deodorant. Naturlig deodorant. Og så det siste som ligger her er en Somforeo. Tusen takk, Dizzys og henne som Maurits. Altså, thank you so much. Herregud. Nå må jeg legge ut story. Se på det nydelige været. Deilig! I dag er det fredag. I love me som fredag også. Men nå skal jeg trene bryst og biceps. Nei. Bryst, skuldre og triceps. Nå er klokka 9:30, så jeg må gå på trening snart. Eller gå til trening. Men jeg tenkte å vise dere gymfitten min først. Så jeg elsker den genseren her. Det er faktisk, jeg tror jeg faktisk bare har brukt den en gang. For jeg glemte helt at jeg hadde den. Men den er fra Peach Tights. Og den har sånn åpen rygg, og jeg elsker den, for jeg trenger ikke å bruke BH på den her, eller i hvert fall jeg som har små pipper. Trenger ikke å bruke BH, fordi det er litt support her. Og så har jeg på meg en sånn shorts til fra Navigation, og en joggebukse fra Gina Tricot som har sånn straight leg. Gymmet. Jeg holdt jo på, altså gymcrushen mitt var jo der i dag. Han har faktisk vært der ofte denne uka her, og det setter jeg jo veldig pris på. Litt ice snacks. Det høres jo ut som at jeg drar på trening for å få meg noe. Det er jo ikke det jeg mener, men det er bare den. Det er en ny treningsmotivasjon å ha noen man liksom vil liksom føle seg fin for, liksom. Men så så dere jo at jeg tok benkpress, og jeg sleit jo så jævlig. I dag så var jeg ikke styrken med meg i det hele tatt. Jeg bare, åh, og jeg måtte liksom, jeg fikk den ikke opp på siste reppen, begge de setta jeg filmet. Så jeg måtte jo liksom legge den fra, og han satt og så på, tror jeg. Jeg skulle bare holdt den litt lenger, så kanskje han kom og så hjalp meg. Det var det jeg skulle gjort. Jeg var og shoppa litt, fordi i dag har jeg fått lønning. Så jeg var inne om weekday, fordi at jeg har sett at de har fått Skims dupe. I hvert fall, da skal jeg vise hva jeg har kjøpt. Så det første her er en sånn t-skjorte som ligner litt på Jurf Avenue t-skjorte. Den er veldig lik i fitten, bare Jurf har bedre kvalitet, tjukkere stoff og sånt. Hva er det her for noen gråblå farge, liksom? Og så plukker jeg meg en annen t-skjorte. Dette er vel mer sånn skimsdup, for det er sånn treningsstoff-aktig stoff, på en måte. Veldig sånn slimfit stoff. Den her tror jeg er ekstremt gjennomsiktig også, men... Og så fant jeg den singleten her, som også er i samme stoff. Den ser bare sånn ut. Og så det siste her er en sånn her, som jeg har sett at folk har hatt på Zara, på en måte. Og det er også samme sånn skimsstoff. Og det er en sånn singlet som er
høy her. Bare sånn veldig sånn stilrent. Så jeg kjøpte egentlig bare sånn basisplagg. Så, nei, det er jo fredag. Jeg har ikke så mye planer i dag. Jeg er veldig glad i å bare få gjort alt sånn etter trening av ting jeg skal på butikken og sånn, for jeg vet at det er så luksusork å bare komme seg opp av sofaen eller hva enn når du er hjemme for å gå på butikken senere på dagen. Nei, det er så jeg tenkte at jeg bare skulle redigere litt i dag på den vloggen her, og så bare ta det lugnt, jenter.